faktisk få til en gang, altså. Klarer du å filme med ei hånd? Jeg klarer å filme med ei hånd. Du klarer å filme med ei hånd. Da kan jeg reise meg opp, så kan du gjerne assistere meg litt. Ok. Ok. Da må jeg nesten løfte litt på mikrofonen også, sånn at... Sånn at vi får med... Ja, sånn, ja. Du vil ha... Ja, får med lyd. Greit. Da tar vi et triks. Ok. Med fire mynter. Og det som er greia for oss tryllekunstnere, vi vil jo holde litt på den der... Det overraskelsesmomentet, sånn, som gjør at det, du som publikum gjerne ikke vet hva som skal skje. Nå skal jeg gjøre en ganske snille ting bare for deg. Jeg skal ikke avsløre hvordan jeg gjør det, men jeg skal fortelle deg hva som skal skje før det skjer. Og det som skal skje, det er at 1, 2, 3, 4 mynter. En av disse myntene skal hoppe fra den ene hånden min til den andre hånden min, uten at du får det med deg. Men nå vet du hva som skal skje, så nå må du følge godt med. Som jeg sa til deg, en av disse fire myntene skal hoppe fra denne hånda og rett over til denne hånda, uten at du får det med deg. Men det kommer til å gå fort, så du må følge godt med. Så hvis, når man ser det her i ettertid, så kan man faktisk bare sette på slow motion. Det fikk du med deg. Du fikk det med deg. What the fuck? Se, hvis vi legger den der, så vi vet hvor vi har den henne. Det er gjerne litt lettere å se det hvis, du gjør det, hvis vi gjør det bare med tre mynter. Vi har en, to, tre mynter. Og igjen, det som skal skje, du vet hva som skal skje på forhånd. En av disse tre myntene skal hoppe fra den ene hånda mi og over til den andre hånda mi. Men det kommer til å gå ganske fort, så du må ikke blunke. Vi kan ta det en gang til, for jeg ser på deg, du har lyst til å se dette igjen, for du tenker, dette går ikke an. Men vi skal gjøre det en gang til. Vi har to mynter, da er det veldig lett å følge med. Igjen så vet du hva som skal skje. Du vet at en av disse myntene skal hoppe fra den ene hånda til den andre hånda. Spørsmålet er, skal det skje fort, eller skal det skje sent? Skal det skje fort eller sent? Det var et spørsmål til meg. Det skal skje sent. Det skal skje sent. Så sent som dette. Vi skal ta den siste gang. Hvis du holder frem hånda di. Ok. Nå har vi fått tre mynter til å hoppe fra den ene hånda til den andre. De ligger der. Den siste mynten skal vi også få til å hoppe fra en hånd til den andre. Jeg legger den der. Du har fire mynter. Jeg tar ut en av myntene, du lukker hånda di igjen. Og jeg tar denne mynten. Og den mynten skal hoppe fra den ene hånda til den andre. Men ikke til min hånd. Den skal hoppe til din hånd. Hvor mange mynter har du? Altså, svaret mitt er jo at den lå der før jeg lukket hånda da. Du så jo, tok han ut. Men det må jo bety at du har flere enn fire mynter. Må du nå det? Ja, altså... Det her er insane. Nå blir jeg litt... Ja, det her er jo... Men der har du prakteksempelet på det som vi snakket om tidligere. Hvordan vi reagerer og vi liker å bli lurt. Jeg ser jo på deg at du synes dette er gøy, og det er litt fascinerende. Ja, det er veldig morsomt. Men samtidig så står du her og tenker, hvordan skal jeg reagere? Du er litt sånn stum av begeistring. På en måte så er jo det, og samtidig så tenker jeg også at det har vært utrolig kult å kunne sånne her triks. Ja. Det hadde vært helt vanvittig å kunne... Men hvor lang tid brukte du på å lære deg det her? Hvor lenge tid gikk det? Jeg er ikke helt sikker, faktisk. Det gikk vel noen måneder. Det er jo, men igjen så er det sånn, når du kan basic trylleteknikk, så er det sånn... Det er veldig lett å lære nye ting, fordi at du kan allerede det grunnleggende som du må kunne. Så det handler jo egentlig bare om å pakke det inn og gjøre det til en interessant greie. Nei, jeg vet ikke. Jeg har øvd på det i et år, og akkurat det trikset. Utrolig fascinerende, utrolig kult at du kom hit til grenseløst magiker Kevin Lunde. Takk for at du kom. Takk for det. Genialt. Jeg vil gjerne se det klippet, bare sånn når du sa du skulle legge det ut på YouTube.